Vår lørdagsgjest kanskje den mest ukjente blant Norges mest kjente skuespillere. Denne uken har han vært å se både i NRKs dramaserie Deadline Torp og som Dr. Stockmann i filmen som bygget på Ibsens forestilling. Vi skal med Jørgen Langhelle. Han får strålende kritikker for sin innsats i filmen En folkefiende. Hvordan tar han det? Ja, hvordan tar man det? Nei, i dag så er jeg jo fantastisk glad for de fine kritikkene man har fått. Og, men hvordan skal man ta det? Altså, jeg er jo den samme som jeg var i går. Hans aller første filmtilbud kom fra selveste Liv Ullmann i filmen Kristin Lavrans datter. Men rollen Jørgen Langhelle ble tilbudt var alt for liten for ham. Gi meg et kyss. Så skal jeg ikke plage deg lenger. Når jeg kom på audition, så var det ikke han. Det var en liten rolle jeg skulle gjøre audition for. Og så er jo en Stabeis, og Liv Ullmann er jo en... Men jeg har kanskje en veldig sånn autoritetsforakt. Jeg sa vel kanskje som Liv Ullmann sa, hvis jeg ikke får spille Simon Dahl, så kan bare det samme. Og det tør en ung ny skuespiller si. Ja, jeg vet ikke. Det, hva heter det? Hybris? Ungdommelig overmot? Eller, jeg vet ikke om han har gjort i dag. De fleste skuespillere har en drømmerolle. Hamlet av William Shakespeare. Mine fantastisk gode venner, stå til Guldenstern. Så også Stabeisen Jørgen Langhelle. Han skulle spille Hamlet på nynorsk i Russland med et dukketeater. Nå skulle jeg ha sagt at jeg kommer aldri til å spille Hamlet, for jeg sa opp jobben på flyplassen i Moskva. For jeg syntes at konseptet var så usigelig dårlig, og så lurvete, at jeg klarte rett og slett ikke å bli med på det, og det angrer ikke på en sekund i dag. Er det en av grunnene til at du blir kalt Stabeis, og kaller deg selv det opp? Nei, nei, men altså, for meg så er det utrolig viktig. Jeg klarer ikke å gjøre noe som jeg ikke kan tro på. For at hvis jeg ikke kan tro på det jeg holder på med, så gjør jeg jo en dårlig jobb. Og jeg vet jo at en Hamlet-forestilling ble en ufattelig dårlig forestilling også. Nå kommer jeg! Torsdag denne uken avsluttet NRK sitt dokumentardrama Deadline Torp. Da måtte Jørgen Langhelle sette seg inn i en virkelig persons svært dramatiske situasjon. Kidnappingen av politimannen Frode Anmarkerud, som var forhandler og ble gissel. Inn i bilen! Min jobb var å være tro mot Frode. Og han var veldig redd for at han skulle bli fremstilt som en sånn Bruce Willis politihelt som var... Han sa, jeg er en politimann som gjorde jobben min, og det var jævlig tøft. Men det er det jeg vil at du skal gjøre for meg, vær så snill. Men når han... når han kommer i tåret i øyekroken på Frode, da skjønte jeg på en måte kanskje at jeg hadde truffet litt av det som han ville at jeg skulle komme. Den andre store premieren for Jørgen Langhelle denne uken var som Dr. Stockmann i filmen En folkefiende med Erik Skjoldberg som regissør. Om Jørgen Langhelle ikke fikk spille ønskerollen som Hamlet, har han i alle fall sitt ønskedikt. Så kom igjen og lev. For selv om du tusjer at sorgen den sprenger, og det er møte du aldri får gjort, så kom igjen og lev, for du skal leve så kort, og være døde så uendelig lenge.
Og Jørgen Langhelles neste store teaterrolle blir å spille en prostituert transvestitt. En monolog skrevet av den spanske regissør og forfatter Pedro Almodóvar.